Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag så er det denne her baseplagg-videoen vi har snakket litt om på Instagram. Så jeg tenker jeg skulle dele litt ulike baseplagg, hva mine favoritter er, og hva jeg mener du bør ha i garderoben. Selvsagt så trenger du ikke nødvendigvis alt jeg viser nå, men har du mistet av dette her der, så kan du lage uendelige antrekk, i hvert fall litt min mening. Og så er det også klær som er tidløse, så de passer egentlig hva tid som helst, og du trenger ikke på en måte kjøpe alt det nye for å se bra ut. ja, så jeg tenker vi egentlig kan vise litt ulike plagg og sånn, og så kan jeg sette inn klipp der jeg viser produktene på. Så må du gjerne gi en tommel opp om du synes denne her type video er kjekt, for da kan jeg jo lage flere type sånn styling-videoer. Og så må du huske å abonnere på kanalen min, og ikke minst legge en kommentar, kanskje hva ditt favoritt plagg er. Og så kommer jeg også til å linke til alt jeg klarer å finne her nede. Og så er det jo noe som er vintage eller kjøpbrukt, men jeg skal se om jeg klarer å finne noe som er tilsvarende. Men da skriver jeg det som sagt her. Ja, vi kan jo begynne med det aller første plagget, og det er nemlig t-skjorta. Da er det den jeg har på meg her. Denne her er fra Arket, og den har sånn heavyweight stoff, så det heter. Super sånn tunge og fine t-skjorta som passer til absolutt alt, og kvaliteten er seriøst den beste. Jeg har aldri hatt så gode t-skjorta før, og det kan jeg på hånd om hjertet si. Så først ut er jo da denne hvita her. Den har de jo i flere farger. Du kan få den i svart, i grått og brun, mener jeg. Så dette her er absolutt til å anbefale. Heller kjøp noen som koster pittelitt mer, og som har litt bedre kvalitet og stoff, enn å kjøpe t-skjorter til 50 kroner, fordi de blir ofte stygge etter et par vask. Det gjør ikke det, ja. Som dere ser, den hvite jeg har på meg her nå, har jeg vask sikkert 100 ganger, om ikke mer. Og er fortsatt like fine. Og så er det også sånn at den blir liksom ikke så fort rynkete. Noe som jeg synes er veldig kjekt. Og så et annet plagg er ull-t-skjorter. Da kan jeg varmt anbefale Pierre og Bære sine. Da er det jo liksom en sånn som dette. Rene ull-t-skjorter, rett og slett. Jeg har i svart, og så har jeg i krem. Perfekte nå når det er litt kaldere ute, og spesielt på vinteren. Har dette som baseplagg, og det er jo veldig grei å ha under strikkegenser. Og når vi snakker om overdeler, så kan jeg også anbefale alle å investere i noen gode tanktops. Og det er da sånne til dette. Jeg elsker de. Dere har sikkert sett meg gå med de mange ganger på Instagram. Jeg har både kropper, og jeg har lange sånn som dette, så du tøkker inn i buksa. Har du nøytrale farger som svart og hvit og grå her, så er du safe. Så når vi snakker om singletter, så kan jeg varmt anbefale Sara sine bodyer. Og da er det de her der. De finnes i mange ulike farger. De har sånn, du trenger ikke ha BH. Jeg skal se om jeg klarer å vise her. For der så puppene er. Der er det et ekstra lag. Så gjør sånn at du på en måte, du viser ikke nippler da. Som er veldig grei, og de sitter skikkelig fint på, synes jeg i hvert fall. Og perfekte til type sånn, ja, high-waist jeans, mom jeans, og så videre. Så det kan jeg varmt anbefale. Og så, en annen ting som er i en t-skjorteform, det er denne type her. Denne er fra Another Stories. Jeg har kjøpt min for, er det 5 år siden, tror jeg. Så som du ser, så er den jo veldig fin fortsatt. Jeg bruker av og til bare en sånn nuppemaskin på den, eller så tar jeg faktisk en barberøvel, så kan det bare gå litt sånn forsiktig over. Men de har den ennå, og de har den nå i ulike farger, og det er da også en sånn ull-t-skjorta med litt mer på en måte stoff enn Pierre og Bære sine, som du ser. Dere ser sikkert forskjellen. At denne er litt mer sånn strikk, mens den er mer t-skjortestoff, om det ga mening. Så det kan jeg også varmt anbefale. Så, noe alle bør ha i skapet sitt, er en hvite skjorte.
for så vidt jeg svarte om, men jeg merket at når jeg gikk gjennom og skulle liksom finne ting som jeg kan anbefale, så er det de hvite skjortene jeg har brukt aller, aller mest. Dette er jo sånn som du lett kan hive på deg, sant? Altså, bare til det jeg har nå, så kan du hive denne her over deg, sant? Og for eksempel på sommeren nå, så kan du ha en svarte veske til, så er du egentlig good to go. Og en annen ting som da kan anbefale er en svarte polo-genser. Superfine til for eksempel skinnbukser eller svarte bukser. Funker også selvsagt til blå jeans. Funker egentlig til absolutt alt. Det er det som er så kjekt med de plaggene jeg viser nå. Så har vi jo da strikkagensere. Og cardigans. Da har jeg funnet frem disse her. Denne er fra et merke som heter Attire. Eller Attire, det står fancy ut, men det er i hvert fall til en influencer til Xenia. Hun lager bærekraftige plagg, som er 100% etisk og så videre. Sinnssykt kult merke, så jeg anbefaler alle å sjekke ut den. Og sinnssykt god kvalitet. Så har du denne cardigan her fra Pierre Bær, som også er veldig fine å ha. Igjen, passer til absolutt alt, altså både til alle egentlig overdelene jeg har vist. Og så gjør han liksom, han gjør sitt. Noe som er veldig greit. Og når vi snakker om strikkagensere, så kan jeg også anbefale en svart en. Da har du denne her til. Denne er i kashmir. Og det er jo noe som jeg kan anbefale. I stedet for å kjøpe type strikkagensere i polyester og sånn, så heller prøv å kjøpe ting som er i ull og kashmir og ja, den type, for det holder seg mye bedre, og så er det lettere å reparere også. Det har i hvert fall jeg funnet ut, så jeg prøver liksom å holde meg til det. Hvis dere har sett en ryddevideo min, så har dere sett at så å si 99% av strikket mitt er jo egentlig fra Namor, så hun strikker jo det meste til meg. Men igjen så har hun jo da sånne plagg som er veldig greie, der det er mye mer bærekraftige materialer i. Så har vi jo da jakker. Da, altså alle må ha en oversize svarte blazer i garderoben sin. Denne her er kjøpt for et par år siden på Hennes Mørens, men de selger den ennå. Sinnssykt grei å ha, altså det er sånn, ja, dere ser det her til en av siden her. Altså de passer til absolutt alt, og du kan ha svarte skinnbukser til. Altså du kan ha dongeribukser, altså du kan jo ha hva som helst det, og det ser alltid like bra ut. Og når vi snakker om jakker, så er det jo et must, etter min mening, å ha en bikerjakke, altså en skinnjakke. Dette er mi fra Hennes Mørets, faktisk. Jeg har også en som er veldig oversized fra Acne Studio, som jeg kjøpte på Theis. Så om du er på jakt etter en skinnjakke, så vil jeg si at det aller, aller beste som ser finest ut, er de som er brukt og vintage. Men du kan selvsagt kjøpe de nytto, og så bare husk å bruke de. Så blir de ekstra kule med året. Så har vi en annen jakke som er litt sånn, hva skal man si da? Det er en blazerjakke, men i ull. Denne her er fra Weekday. Den er, ja, den er dessverre sikkert 8 år gammel. Men den er like fin ennå. Igjen, den koster litt mer. Men det viser seg at det holder jo, så det er jo veldig bra. Jeg kan ta den litt nærmere her, så ser dere hvordan den ser ut. Dere må jo ikke ha en akkurat like min, selvsagt, men jeg synes det i hvert fall er veldig greit å ha en som er beige eller brun. Igjen, da får du liksom hente inn de nøytrale fargene, som gjør at du får en helhet i garderoben, og at baseplaggene dine er liksom topp, topp, topp. Så har vi jo selvsagt også et must med en svarte kåpe, passer til absolutt alt. Funker til alt, om det er selskap eller hva som helst. Et must, her også anbefaler jeg også å kjøpe en som er gjerne i ull. Ja, og så er den siste på en måte jakka som jeg kan anbefale, det er jo da en dongerijakke. Da vil jeg jo helst vise dere en litt mer som vårjakke, men de har jeg pakket ned. På grunn av været selvsagt. Men jeg kan også varmt anbefale leve sine med sånn, sånn teddystoff inni, altså sånn fôr, sånn som dette. Mi er et par år gammel. Funker like fint. Her også, ofte de som er vintage eller brukt, er de som er kulest. Og her må du gjerne tørre å gå på mange størrelser.
Vi er vel faktisk størrelse large, tror jeg. Så det er sånn, ja, kulest når de er litt oversized, etter min mening i hvert fall. Siste plagget utenom bukser, det er faktisk en strikkerkjole. Da har du denne her til. Denne er sånn supergreie å ha, altså om du ja, skal ut og gå, sant? Eller du har ikke lyst til å ha på bukser, sånn sånn, så er det veldig greit å ha en kjole i skapet. Nå tok jeg en strikkerkjole fordi nå er det jo ikke på en måte sesong for å gå i så mye tynnere. Men denne her til er absolutt til å anbefale. Ja, og da velger jeg en kjole som er i nøytral farge. Og når det gjelder bukser, så vet dere jo at jeg har en sinnssyk passion for vintage Levi's. Og det er rett og slett fordi de bare er, det er de beste buksene. Så du kan jo tenke at de er jo allerede blitt brukt, og de er en god del år gammel. Det må vel være 25 år gammel for det kan hette vintage, mener jeg. Så det sier seg jo selv at kvaliteten er jo top notch. Så den jeg har på meg nå, jeg kan ta et stort bilde her, det er Vintage Levi's 501. Denne har jeg velgt i en størrelse som sitter liksom akkurat, sånn at jeg får denne stram looken. Men du kan fint gå opp et par størrelser med det jo, og så få litt mer den der oversized looken. Den som jeg har på meg nå er i størrelse 28, mens denne her er for eksempel da 30, så der ser dere jo forskjellene på størrelsene. Og det er jo en annen ting, at husk at vintage Levi's, det er en annen størrelse enn det du kjøper i butikk nå. For eksempel jeg er 25 i det de selger på for eksempel Carlings og så videre nå, mens i gamle som er 28 cirka. Så det er viktig å huske på, men så lenge du måler buksene dine så er det null stress. Og så har vi da. Alle bør eie en svarte og en hvite buksa i tillegg, da jeans. Igjen, vintage Levi's. Absolutt helt perfekt. Det her får du kjøpt på brukbutikker, du får kjøpt dem på Thais, du får kjøpt dem for eksempel i London. Om du skal der til, så anbefaler jeg alle å gå innom Camden, Camden Town. Det er der du finner de beste brukbutikkerne, mener jeg i hvert fall. Spesielt når det kommer til sånne vintage Levi's bukser. Så der er noe du absolutt må sjekke ut. Neste er jo da en skinnbuksa. Denne her er fra et merke som heter Twist & Tango. Og den har liksom sånne hvite, ja du ser det kanskje her litt mer sånn, sømmer. Ikke for alle, men jeg synes denne her var veldig kule. Og så har den en sånn mom fit, ja den har en mom fit modell. Og om du er veldig glad i type sånn skinnbuksa og sånn, så kan jeg også anbefale alle å ha en skinntights. Rett og slett fordi de er superkule til type sånne boots og sånn, at du får, da får du faktisk god lengre bein. Så er du like høy som meg, så er det veldig kjekt. Så kan vi jo snakke om vesker. Jeg får ofte spørsmål om hva vesker er, liksom hva bør den første vesken de være hvis du ønsker å investere i designervesker. Og da vil jeg jo først si, prøv å finne i bruk først, for der kan du spare ganske masse penger. Men igjen så er det sånn, ja, hvis du ikke finner det, så heller du å velge noe som er veldig tidløst og i en fin farge. Så jeg har jo da selvsagt, dere har jo sikkert sittet på Instagram og her på YouTube, men her har du jo da en svarte Prada-veske. Litt større, her får jeg plass til alt jeg trenger. Og så er det jo den nye som jeg kjøpte meg før jeg reiste til London. Den her der får jeg akkurat plass til lommebok og nøkler og sånn. Og mobilen har jeg som regel i jakkelommet, så det var derfor jeg kjøpte meg den. Men igjen, de er svarte, og de passer til absolutt alt jeg har, så det er mitt tips. Når du skal kjøpe deg en designerveske, og ikke kjøp på en måte lilla, rosa og de type fargene først. Heller investere i klassiske svarte først. Og så gjelder det jo selvsagt sko. Dr. Martens er absolutt et must etter min mening. Mine er, de nærmer seg faktisk 12 år gamle. Ja, de er 12 år gamle, det er helt sykt. Jeg fikk de til 18-årsdagen min. Og som du ser så er de jo selvsagt slitte, men det har jeg hatt på festivaler, altså gått i gjørma med de hva som helst. Fortsatt like fine, og svarte boots, det er sinnssykt kult til til svarte bukser for eksempel, altså til det jeg har på meg nå, bare hive en svarte blazer over eller skinnjakke, altså det passer alt.
Så har vi deia. De kjøpte jo i fjor, New Balance. Altså, wow! Alle må få seg et par New Balance. Altså, de er så sinnssykt gode på foten. Kjempekule. Det er jo det der her dad sneakers de kalles. Noen synes de kanskje er ganske stygge, men jeg synes i hvert fall de er kjempekule, og de funket alt. Og når det gjelder de i New Balance, er det jo selvsagt hvite sneakers. Så jeg har bare funnet et par alternativer her. Det er jo, du kan ha Vans som er helt hvite. Ellers kan du kjøpe noen som er litt mer sporty, og mer som den der dad sandal, nei dad sneakers-viven. De er fra Axel Arigato. Litt usikker på hvordan det uttales. Og så har du et mer bærekraftig og etisk sneakersmerke som heter Veja. Og de ser dere er jo veldig godt brukt. Den her er skamgod på foten. Og her kan du få veien i ulike farger. Du kan få de helt hvite. Altså, ja. Så de er absolutt til å anbefale. Er jo da det siste paret. Er jo det jeg hadde med i både forrige vlogg og her på Instagram. Og det er jo da å investere i et par skikkelige svarte boots. Som gjerne da ikke er Dr. Martens. Altså uten snøring. Disse er fra Bottega, og de koster jo selvsagt flesk. Men det er jo sånn som jeg kan ha i kjempelong frem i tid, sånn som Dr. Martensene mine. Men det finnes selvsagt billigere alternativer også, sånn som Sara og så videre. Derfor har de nok alltid kjøpt et par dupies, som det heter, eller dupes. Ja. Kopi da, holdt jeg si. Eller noe etterligning heter det vel. Så det var egentlig det jeg hadde. Så håper jeg du synes denne her baseplagg-videoen var kjekke, og at jeg skal lage kanskje noe lignende igjen. Ja, husk å gi denne videoen en tommel opp om du synes den var kjekke, og så må du gjerne kommentere hva dine favoritt baseplagg er. Ja, så snakkes vi neste vek. Ha det!